Før jeg studerte medisin, så leste jeg filosofi. Og der lærte jeg noe av det viktigste jeg har hatt med meg gjennom livet etterpå. Og det er at du må aldri miste helheten av synet. Det er så mange inntrykk i livet, i samfunnet. Det skjer så mye, og hvordan skal man forholde seg til alt? Så man må være god på å sortere. Sortere det viktige fra det mindre viktige. Og når jeg begynte å jobbe i helsetjenesten, så er det jo veldig mye som skjer. Det skjer imellom mennesker. Det er mange krav og forventninger. Så hva er egentlig helsetjenesten, helse- og omsorgstjenesten sine hovedoppgave? Og jeg fant fort ut det at det er helt nødvendig å ha et godt forhold til regelverket. For at vi er veldig styrt av det. Men det er også det som er grunnlaget for det norske velferdssamfunnet. Det er det som ligger i det norske regelverket. Alle menneskene, uansett om hvordan de har det i livet sitt, så skal de ha gode og likeverdige helsetjenester. Uansett situasjonen de er i. Så det er et samfunnsoppdrag å jobbe i det norske helsetjenesten. Så det er det egentlig boka mi handler om. Det er det at vi på den ene siden har veldig mye å forholde oss til i samfunnet. Det er rivende samfunnsutvikling, og samtidig er vi bare mennesker. Vi skal jobbe med mennesker, vi skal jobbe sammen med mennesker. Pasientene er mennesker. Så hvordan skal vi da klare å få til gode mellommenneskelige relasjoner, samtidig som vi skal løse kravene som stilles i lovverket? Arbeidsglede og orden i eget hus, det er en undertekst til boka som heter Ledelse og kvalitet i helse- og omsorgstjenesten. Vi er lovpålagt å følge forskrift om ledelse og kvalitetsforbedring i norsk helse- og omsorgstjeneste. Det er en struktur som vi er nødt for å følge, som enhver leder må følge og ha de ansatte med på. På den andre siden så er det veldig mye som ikke er struktur, ikke er formalisert, og ting som stiller krav til at sånn skal det gjøres, som er rene sånn fakta som alle klarer å forholde seg til. Og det er det som ligger i, kan du si, mer ledelsesfilosofien til den som er leder for en avdeling eller en virksomhet. Og det er vel kanskje, hvis man tenker på organisasjonens isfjell, så er det en liten bit som ligger over vannskorpa, og det er i organisasjonen, så er det de formelle tingene, de som alle kan være enige om, det er på en måte fakta. Og det er en veldig trygghet å ha det, for det kan man holde seg til hvis det blir vanskelig med konflikter og sånt. Men det som egentlig kanskje da har størst betydning, for det har et så stort omfang, det er det at en organisasjon består av mennesker med følelser, har behov for tillit, har behov for ansvar for å få en ansvarsglede, har behov for en god atmosfære å jobbe i, har behov for å bli tatt hensyn til og ivaretatt. Og der ligger ikke mange fakta. Det finnes ikke mange fakta imellom mennesker. Så kanskje da 70-90% av det man er avhengig av for å lykkes i jobben, det er ikke håndgripelig faste ting, det er folks opplevelser. Det som blir da utfordringen når man skal løse oppgaver gjennom relasjoner, det er litt det som hun sier, og Trine Lise Olsen, som er en komiker fra Finnmark, hun sa det sånn at ja, når jeg kommer og skal få hjelp, så er det gjerne flaks og uflaks hvem du treffer, og hva slags hjelp du egentlig får. For det er jo ikke nok å være snill. Folk kan være så snille som bare det. Men det som betyr noe, det er jo at de stiller meg de rette spørsmålene, og at det blir tatt de rette beslutningene, de rette valgene. Og det er nettopp det som er, at livet består av valg kontinuerlig. Et menneske tar jo flere tusen valg i løpet av en dag. Vi velger hele tiden hvor vi skal gå, hva vi skal gjøre, hva vi skal velge å gjøre. Og det er stort sett basert på opplevelser, tanker og følelser. Vi er veldig styrt av det. Og det er viktig at vi er klar over i et jobbfellesskap, at mye av det vi driver med, det er bestemt av våre opplevelser. Det er jo ikke sånn som jeg sa til meg en gang, ja, men jeg må da få lov til å si sannheten. Altså, det var jo rene påstander som kom. Og det er det veldig, veldig ofte. Det ser vi jo nå når det er krig. At
Ting blir presentert som om de er sannheter, men de som presenterer det, de har sin boble, sin referanseramme, de presenterer det som er deres opplevelse. Så hvordan skal vi da klare oss å gjøre valg når det trengs? Og særlig når det er konflikter og vanskelig og veldig mange ting å forholde seg til, så trenger vi å sortere og gjøre valg sånn at vi kan bli enige om sånn gjør vi det hos oss. Vi har jobbet med konflikter i arbeidslivet, det er sånn vi har jobbet hele tiden. Ok, vi må få mer opp synlig over vannskorpa av det som ligger under, hvis ikke ting går så bra som de burde. Sånn at på jobben så er det jo sånn at man kan ikke velge hvem som skal være kollegaen. Men man kan jo velge hvem som skal være sin ektefelle. Sånn at i familien så er det den uforbeholdne kjærligheten som er limet og gjør at man kan tilgi hverandre og gi hverandre tillit og det ene med det andre. Men i arbeidslivet så er limet noe annet. Og det Nils Arne Eggen har sagt så godt, at motivasjon får du gjennom å lykkes med oppgaven. Vi er på jobb for vi har en kompetanse. Og det som gjør at vi klarer å fungere godt i lag, det er jo det at vi kjenner gleden med å bruke kompetansen på en sånn måte at vi lykkes og får et godt resultat. Det er det som er på en måte limet. Og han, Ove Sletta, skrev en kronikk i en avis for sikkert 40 år siden, og jeg klippte ut, jeg glemte aldri. Og da sa han det: det øker livskvaliteten å søke utfordringer i arbeidet vårt. Den helstøpte utførelsen gir personlig stolthet. Vi blir stolt og glad når vi lykkes. Akkurat som når de spiller fotball, når de får mål, så blir de veldig, veldig glad i et fellesskap. Så hva da? Når man da jobber i en kommune eller i et sykehus, spesialisthelsetjenesten, hva er hovedoppgavene der? Og de er jo lovregulert. Og hvordan skal man løse de? Det loven sier at kommunen er forpliktet til å legge til rette sånn at de ansatte i kommunen kan overholde sine lovpålagte plikter. Og det samme gjelder for spesialisthelsetjenesten. Der er man spesialisthelsetjenesten pålagt å legge til rette så man kan løse sine lovpålagte oppgaver. Og hvor går grensene her sånn? Og det må man gjerne løse i fellesskap. Når man får en oppgave, så må man definere oppgaven, og jeg skal vise et oppsett for det. Og her i så ligger det at det aller viktigste for å unngå trøbbel i en organisasjon, det er avklarte roller og oppgaver. Men du får ikke definert roller og oppgaver hvis ikke du vet hva oppgaven egentlig går ut på. Hva er, altså man må kjenne seg selv for at andre skal kunne vite hvem man er. Man må finne ut hva er egentlig vår oppgave. Og hvordan skal vi løse det i lag? Og da er det avklarte roller og oppgaver som er det aller viktigste for man klarer å løse det her på en god måte. Og så er vi da pålagt å jobbe med å forbedre oss hele tiden. Vi skal hele tiden være i utvikling, for samfunnet er i utvikling. Menneskene har ulike behov, sånn at man må hele tiden tilpasse tjenestene ut fra det at tjenestene er i utvikling, eller at en tilstand hos en pasient endrer seg, sånn at behovet endrer seg. Og det aller viktigste er jo brukerens behov. Og i Alaska, i Anchorage, så har de laget en ren brukerstyrt helsetjeneste. Da snur de på hodet det vi kaller brukermedvirkning. Da sier vi, ja, pasienter skal nå få lov til å, da og da så skal de få lov til å medvirke i våre systemer. Men de sier, vi skal være hos pasienten, for pasienten, og gi dem det de trenger når de trenger det, sånn at de skal få hjelp i sitt livsløp. Og så her har vi en jobb å gjøre. Så derfor så er det viktig når du får et oppdrag, når du får en pasient, for eksempel det kommer et oppdrag eller en pasient som du skal utrede for spiseforstyrrelse, eller i sykehus, eller kommunen får en pasient overført ifra sykehus og skal ta vare på den og gi den et tilbud. Da er det punkt 1. Det aller viktigste er å være sikker på at man har forstått oppdraget sånn som det er ment å bli forstått. Det er jo sånn at vi ofte snakker sammen, men ikke sikkert andre forstår det sånn som vi ønsker at det skal bli forstått. Og det samme med oppdrag da. Altså,
oppgave man skal løse. Har jeg forstått det her riktig? Og når det er blitt veldig tydelig, så må man definere seg målbare mål. Det vil si at man må være sikker på at jeg får fremdrift i arbeidet når jeg først går i gang med å hjelpe denne gutten eller jenta med spiseforstyrrelser. Vi må utrede, er det noen mål vi skal sette for hvor lang tid vi skal bruke? Er det noen resultater vi skal ha underveis? Og nå har vi jo definert en god del av de nødvendige målene og progresjonen i for eksempel pakkeforløp for kreft, pakkeforløp for spiseforstyrrelser. Det vil si man har prosesser man er pålagt å følge. Men samtidig så hjelper det ikke å ha de skrevne ord hvis man ikke har et jobbfellesskap der man i lag ser hvordan skal vi klare det? Hva er det vi må forvente å gjøre i vårt fellesskap for å klare å innfri det som er viktig at pasienten får? Og det neste er jo da at når man da begynner å jobbe med den oppgaven, hvem er det da som skal jobbe med den? Og det er ikke sikkert den som får den først, det er den som skal ha den. For ofte så må man bare gi noen en oppgave. Men her må man ha en bevissthet. For denne personen som skal jobbe med oppgaven, den eller de må jo da være klar over hvilke lover og forskrifter gjelder for denne oppgaven. La oss nå si at dette er en person som skal sette i gang med bruk av en GPS innen velferdsteknologi for å klare seg selv mest mulig hjemme. Da må man vite hvilke lover som regulerer det med personvern og informasjon om ting. Samtykke. Og hvis det skulle være en spiseforstyrrelse, hvilke lover og retningslinjer skal følges? Og der har vi jo veldig nå strukturerte opplegg, både for kreft og en del av psykisk helsevern, for hvilke regler som gjelder, faglig spesielt. Og så kan man samtidig da finne, har vi en sjekkliste på det? Har vi prosedyrer på det? Og se om de er gode nok. Det neste man må se til når man får et sånt oppdrag, det er hvilke kritiske punkt kan oppstå underveis. Når kan det oppstå en uforsvarlig situasjon? For at vi for eksempel kan være at det er en eldre person som er dårlig ernært. Kan det skje en ernæringssvikt? Kan det oppstå en infeksjon og så videre? Sånn at man er klar over risikoen. Og kan gjøre tiltak for å unngå at det skal gå gærent. Men så er det kanskje det aller viktigste, det å avklare hva er brukerens behov i dette her. Er det sånn at vi er på linje i opplegget? La oss nå si at her er et pakkeforløp der hele utredningen og behandlingen er på en måte bestemt i et system. Og så sier pasienten det at nei, men jeg vil ikke være på sykehus, jeg vil ikke være på sykehus, jeg har lyst til å være hjemme og dø hjemme, og jeg vil slutte behandlingen sånn og sånn. Ja, har vi noe opplegg for det i vår virksomhet? Og har vi ikke det, så kanskje det er på tide å lage det. For det neste punktet det er, kanskje vi har noen pasient- og brukererfaringer fra før, for de som ønsker å dø hjemme, eller at mange har sagt det, og så har vi ikke et tilbud. Kanskje vi rett og slett må endre tilbudet vårt og legge mer til rette. Min far ønsket å dø hjemme, det var jeg som måtte være hos han. Jeg var helt ny på det å være hjemme hos en person som selv ville ta regien på sin egen død. Ingen medisiner, men lungene var omtrent i ferd med å klappe helt sammen. Han var redd for å kveles, men han tok regien selv. Jeg satt hos han, han sluttet å spise og drikke når det var nødvendig, og han døde en god død. Altså, jeg skrev en artikkel om det, og det var veldig, veldig, veldig mange som responderte veldig positivt på det, og man spør seg da, hvorfor legger vi ikke mer til rette for sånt i samfunnet? Så det å jobbe med et oppdrag, hvis man ikke spør brukeren eller pasienten hva er viktigst for det, så risikerer man at tilbudet blir et helt annet enn det egentlig pasienten vil ha, og trenger og ønsker. Neste punkt er, hva anbefaler dine medarbeidere om løsningen på oppgaven? Kanskje dine medarbeidere også synes det at dette løser vi ikke godt nok. Vi burde absolutt ha et bedre tilbud til den som har spiseforstyrrelse, til den som ønsker å dø hjemme og så videre. Så må man gå i gang med det da. Og hvilken kompetanse trengs for å løse oppgaven? Har vi kompetanse nok til å hjelpe en person som ønsker å dø hjemme? Og har vi ikke det, så må vi samarbeide med sykehus. Få hjelp til å finne ut av hvilke medisiner må vi ha i beredskap hvis det skulle bli store smerter og så videre. Eller for eksempel at man har for lite kompetanse på bruk av individuell plan for dem som trenger koordinerte tjenester på tvers av mange som bør samarbeide, slik at pasienten kommer seg gjennom
livet sitt på en god måte til tross for at de har en alvorlig sykdom. Og der glipper vi ofte på det at helsevesenet kan jo ikke løse folk sine livsproblemer. De kan løse helseproblemer, og hvis ikke vi blir bedre på å lage individuell plan som gjør at man får koordinert seg på tvers av etater og hjelpesystemer og familie og alt, så blir det til at helsevesenet blir sittende med hele livet til folk, og det skal vi jo ikke. Og et eksempel på det er jo det at pasientene dør på sykehuset når de egentlig kan ha familie rundt seg, venner rundt seg, og bo under helt andre omstendigheter før de dør. Sånn som faren min da, som fikk tatt veldig fint farvel med alle i familien og kjæresten sin. Og det var kjemperørende. Og det nest siste punktet er, trengs det ressurser, ekstra ressurser for å løse oppgaven? Trenger vi flere GPS-er for å klare å levere den tjenesten? Trenger vi noe ekstra utstyr for å lage et godt oppsett, sånn at en person kan bo hjemme og likevel få et tilbud? Har vi nok penger, og så videre? Og jo mer man jobber på denne måten, jo mer klar over blir man sin egen, altså seg selv, hva er det vi har kapasitet til, og hva er det vi ikke har kapasitet til? Og det aller viktigste er jo det at man faktisk har nødvendig kompetanse og ressurser. Og egentlig er det jo alle de punktene her like viktige, vil jeg jo si. Men det siste er jo det som jeg allerede har nevnt. Det siste punktet, det er når du da er ferdig med din oppgave, så er den overleveringen til en annen instans kritisk viktig. Det vil si at har man en individuell plan, så kan man, når man er ferdig med den medisinske behandlingen, trygt se at andre tar tak i det, for man har planlagt for denne pasienten som ønsker å dø hjemme, for denne pasienten som synes det viktigste med spiseforstyrrelse er å klare å ta vare på vennene og gå på skole, så har man andre instanser som stepper inn og tar over og følger opp, selv om man i helsetjenesten trekker seg litt tilbake. Så til slutt, siste konklusjon. I alle tjenester man gir, man er helt avhengig av at folk trives på jobben, har arbeidsglede, man er helt avhengig av å ha en struktur som støtter opp under det norske lovverket og sikrer at vi følger det. Men det er brukerens behov. Det handler om hele helsetjenesten er til for at vi skal ha et tilbud til befolkningen, sånn at de kan få helsehjelp når de trenger det. Og så har vi forskning som man gjør i sykehus, og så har man utdanning som man gjør i sykehus og i utdanningsinstitusjoner, og så har man opplæring av pasienter og pårørende, som vi er alt for dårlige på. Alt dette her må jo kobles til at det er befolkningens behov. Så når koronaen kom, da brukte vi jo masse ressurser på det, for det var behovet. Og sånn må vi jo tenke i stort, men aller mest overfor den enkelte brukeren. Det er den enkelte brukerens eller pasients behov som må regulere samarbeidet på kryss og tvers, for eksempel gjennom individuell plan. Og tryggheten for oss alle ligger i det velferdssamfunnet vi har, med et regelverk som gir oss like muligheter til å få hjelp når vi trenger. Det skriver jeg om i boka mer i detalj, så dette var en smakebit og litt ledetråd i det som ellers står i den boka jeg har skrevet. Takk for meg.